Livet til Pi. Kapittel 1. Gutten med et merkelig navn. Pi en gutt, som vokste opp i den fargerike byen Pondicherry i India. Pi smart, nysgjerrig, og elsker å lære om verden rundt seg. Hans egentlige navn Piscine Molitor Patel, oppkalt etter et berømt svømmebasseng i Paris. Men som barn oppdaget Pi at navnet hans kunne misforstås og bli til et mobbenavn, Piss. Derfor bestemte han seg for å forkorte navnet sitt til bare Pi. Pi kommer fra en spennende familie. Faren hans, Mr. Patel, eier en dyrehage i Pondicherry. Pi og broren Ravi tilbringer mye tid blant dyrene, og de lærer tidlig om dyrenes atferd og behov. Pi spesielt interessert i å forstå hvorfor dyr gjør som de gjør, og han elsker å observere dem. En dag spør Pi faren sin, hvorfor holder vi disse dyrene i bur? Faren forklarer at dyrene tryggere i dyrehagen enn ute i villmarken. I naturen må de kjempe mot rovdyr, sult og sykdom. I dyrehagen har de mat og beskyttelse, men det også viktig å respektere dem og aldri glemme at de ville dyr. Faren gir Pi og Ravi en viktig leksjon en dag. Han tar dem med til tigeren Richard Parker sitt bur. Faren sier, en tiger ikke som en katt. Den ser kanskje rolig ut, men den alltid farlig. For å bevise dette, viser han dem hva som skjer når en geit blir sluppet inn i buret. Richard Parker angriper geita umiddelbart. Guttene lærer at dyrene i dyrehagen kan være uforutsigbare og farlige. Pi ikke bare opptatt av dyrene. Han også veldig interessert i religion. Selv om familien hans hinduer, bestemmer Pi seg for å utforske andre religioner. Han begynner å besøke en kirke og lærer om kristendommen. Han møter også en muslimsk baker som lærer ham om islam. Pi sier, jeg vil tro på Gud, uansett hvilken form han har. Dette overrasker familien hans, men de respekterer nysgjerrigheten hans. I løpet av denne tiden reflekterer Pi mye over hva tro betyr for ham. Han ser ikke noe problem i å tro på flere religioner samtidig. Han sier til seg selv, hvem sier at Gud bare kan tilhøre en religion? Dette gjør ham enda mer spesiell, for han en av de få som søker å forstå flere måter å se verden på. Familien Patel begynner å merke at livet i India forandrer seg. De bestemmer seg for å flytte til Canada for å starte et nytt liv. De selger dyrene i dyrehagen, og planlegger å reise over Stillehavet med et lasteskip som heter Tsimtsum. Pi både spent og trist. Han gleder seg til å se et nytt land, men han kommer til å savne dyrene og byen han har vokst opp i. Pi ser ut mot havet og sier til seg selv, dette begynnelsen på noe nytt. Jeg vet ikke hva som venter meg, men jeg klar til å finne det ut. Kapittel 2. Reisen mot det ukjente. Familien Patel har bestemt seg for å starte et nytt liv i Canada. De selger dyrehagen, og dyrene blir pakket og sendt ombord på et lasteskip som heter Tsimtsum. Pi føler seg både spent og nervøs.
Det er en stor forandring å forlate alt han kjenner. Byen Pondichéry, skolen, vennene, og selvfølgelig dyrene. Pi tenker for seg selv. Hva venter oss i Canada? Vil jeg like det nye landet? Hvordan skal jeg klare meg uten dyrene? Familien går ombord på skipet sammen med mannskapet og dyrene. Tsimtsum er et stort lasteskip fylt med bur, kasser og konteinere. Mange av dyrene fra dyrehagen er med på reisen. Sebraer, aper, fugler, og til og med tigeren Richard Parker. Pi og Ravi utforsker skipet. De møter kapteinen, som er en vennlig mann, men han advarer dem. Husk at dette er et arbeidsskip. Det kan bli røft vær på havet, så vær forsiktige. Faren minner guttene om å holde seg unna dyrenes bur. Dyrene er stresset, sier han. Husk hva vi lærte i dyrehagen. De kan virke rolige, men de er fortsatt ville. De første dagene på sjøen er rolige og vakre. Pi står på dekk og ser ut over det enorme, åpne havet. Han føler en frihet han aldri har kjent før. Solen skinner, og bølgene glitrer som små diamanter i lyset. Pi elsker å se delfiner som svømmer ved siden av skipet og fugler som flyr over dem. Pi sier til Ravi, se på dette, Ravi. Det er som et stort, levende eventyr. Vi er midt ute i havet, og det er ingenting annet enn vann, så langt øyet kan se. Ravi ler og svarer, du er så dramatisk. Jeg savner allerede hjemme. En natt våkner Pi av at skipet gynger kraftig. Han hører vinden ule utenfor vinduet, og regnet trommer mot dekk. Det må være en storm, tenker Pi, og han reiser seg for å se. Han går opp til dekk, selv om mannskapet prøver å sende alle passasjerene tilbake til lugarene. Ute er det mørkt, og bølgene er høye som fjell. Skipet kastes rundt som en liten leke i stormen. Pi føler frykt i kroppen, men han klarer ikke å slutte å se på hvor sterk naturen er. Når Pi ser utover dekk, får han øye på Richard Parker i buret sitt. Tigeren er rastløs, og han brøler som om han også kan føle at noe er galt. Det er som om dyrene vet, tenker Pi. Han ser tilbake mot havet. En enorm bølge, høyere enn noe han har sett før, nærmer seg skipet. Skipet krenger hardt til siden, og Pi mister balansen. Han faller, og alt blir mørkt rundt ham. Når Pi våkner, hører han lyden av vann som strømmer inn. Skipet synker. Han forstår plutselig alvoret i situasjonen. Jeg må komme meg ut herfra, tenker han. Han løper mot livbåtene. Rundt ham er det kaos, mannskapet roper, vannet fosser inn, og dyrene skriker i burene sine. Pi ser en livbåt som holder på å bli senket ned i vannet, og han hopper inn i den i siste øyeblikk. Det er mørkt, vått, og det blåser. Pi ser opp og innser at han er alene i livbåten, eller kanskje ikke helt alene. Plutselig legger Pi merke til en bevegelse i båten. Det er tigeren Richard som har også kommet seg inn i livbåten.
Pi stivner av frykt. Hvordan skal han overleve på en livbåt midt ute på havet med en farlig tiger? Skipet borte, druknet i havet. Pi alene med havet, mørket, og en tiger som stirrer på ham med sultne øyne. Hva skal jeg gjøre nå, tenker Pi. Han kjenner frykten ta tak i ham, men han vet at han må holde seg rolig. Kapittel 3. Stormen og skipsforlise. Pi alene i livbåten, omringet av mørket og lyden av stormen. Skipet Simtsum borte, sunket i det endeløse havet. Pi kjenner at hjertet banker hardt i brystet. Han våt, kald og forvirret. Det tar noen sekunder før han forstår hva som har skjedd. Skipet har gått ned, og han alene. Eller nesten alene. I båten ser han en stor skikkelse i skyggen, det tigeren Richard Parker. Pi føler frykten gripe ham. Han vet at tigeren et farlig rovdyr, og at han må holde seg unna. Hvis jeg beveger meg, vil han angripe, tenker Pi. Hva skal jeg gjøre? Mens stormen raser, ser Pi noe annet i båten. Det flere dyr som også har overlevd skipsforlise. En sebra ligger skadet, en orangutang klamrer seg fast, og en hyene beveger seg rastløst. Dyrene redde og forvirrede, akkurat som Pi. Han husker farens advarsel. Disse dyrene ikke kjæledyr. De ville og kan bli uforutsigbare når de redde. Hyenen begynner å lage en høy, urovekkende lyd. Den virker rastløs og aggressiv. Pi prøver å holde seg rolig, men han vet at situasjonen farlig. Stormen roer seg sakte ned, men bølgene fortsatt store, og båten gynger kraftig. Pi klamrer seg fast, mens han observerer dyrene. Han skjønner at han må holde seg borte fra hyenen, som ser ut til å bli mer desperat. Orangutangen, som Pi kaller Orange Juice, har mistet familien sin i skipsforlise. Hun ser trist ut og lager klagende lyder. Pi føler en slags sympati for henne. Hun minner ham om moren hans. Vi alle redde, sier Pi stille. Vi alle alene her ute. Natten går, og Pi prøver å holde seg våken, men han utmattet. Plutselig hører han en skarp lyd, hyenen angriper. Den hopper på den skadde sebraen og begynner å bite den. Pi ser på i sjokk og frykt. Han vil ikke være vitne til dette, men han kan ikke se bort. Hyenen vill og grådig, og den dreper sebraen brutalt. Pi føler seg kvalm, men han vet at han må holde seg rolig og ikke provosere hyenen. Jeg må overleve dette, tenker Pi. Jeg må være sterk. Neste dag været roligere, men stemningen i båten spent. Hyenen, som nå har fått smaken på blod, begynner å stirre på orangutangen Orange Juice. Pi skjønner hva som i ferd med å skje. Orange Juice, til tross for at hun mild, prøver å beskytte seg. Hun reiser seg opp og slår til hyenen med kraftige slag. Pi kan ikke tro det han ser. Hun kjemper, roper han.
Men kampen urettferdig. Hyenen for sterk, og til slutt overmanner den orange juice. Pi ser på med tårer i øynene mens orangutangen faller, beseiret. Han føler seg alene igjen, som om han har mistet en venn. Pi ser nå på Richard Parker. Tigeren har vært stille hele tiden, men nå reiser han seg sakte. Han ser på Pi med intense, gule øyne. Pi vet at hyenen ikke lenger det største problemet. Tigeren sulten, og han fri i båten. Pi må ta en rask beslutning. Jeg kan ikke være her med ham, tenker han. Han finner en liten flåte bundet til livbåten. Med skjelvende hender kaster han seg ut på flåten, vekk fra Richard Parker. Han sitter der, alene på flåten, og ser tilbake på livbåten. Han utslitt, men han I live, for nå. Hvordan skal jeg overleve dette, spør Pi seg selv. Hvordan skal jeg overleve med en tiger som følgesvenn? Kapittel 4. Ansikt til ansikt med tigeren. Pi sitter på den lille flåten, med tauet som forbinder ham til livbåten hvor Richard Parker befinner seg. Han føler seg utmattet og skremt, men han vet at han har gjort det eneste han kunne for å overleve. Flåten liten og ustabil, og Pi må holde balansen for å unngå å falle I det kalde havet. Solen begynner å stige, og Pi ser seg rundt havet strekker seg uendelig I alle retninger, uten tegn til land. Jeg alene I dette enorme havet, tenker Pi. Men jeg må finne en måte å overleve på. Den første dagen på flåten vanskelig. Pi innser raskt at han må finne mat og drikkevann. Han har en overlevelsespakke som han finner I livbåten. Med skjelvende hender åpner han pakken og finner noen få hermetikkbokser, en vanntank og et lite fiskesett. Pi tar en slurk av vannet, og det føles som den beste drikken han noen gang har smakt. Men han vet at han må være forsiktig. Jeg kan ikke drikke alt nå, sier han til seg selv. Jeg må spare på det. Jeg vet ikke hvor lenge jeg kommer til å være her. Pi vet at den største trusselen ikke sult eller tørst, det Richard Parker. Han må finne en måte å eksistere sammen med tigeren på. Pi bestemmer seg for å forsøke å trene tigeren, slik at han kan markere sitt territorium. Han husker hva faren lærte ham om dyr. De forstår instinktivt hvem som sterkest, og hvem som har kontroll. Pi bruker et stykke tau og fisker etter flyvefisk. Når han får tak I en fisk, kaster han den mot Richard Parker som sitter I livbåten. Tigeren ser på Pi med et intenst blikk, men han spiser fisken. Pi innser at dette kan være nøkkelen. Pi tenker, hvis jeg gir ham mat, kan det hende han aksepterer meg som en del av båten. Mens Pi sitter og tenker på sin strategi, begynner båten å vibrere. Han ser ned I vannet og ser noe fantastisk. En enorm stim av flyvefisk hopper over vannet. Fiskene hopper over livbåten, og noen av dem lander I båten. Det som om havet gir Pi en gave. Pi begynner å samle fiskene. Han blir bitt av en av fiskene, og han kjenner en sterk smerte,
men han bryr seg ikke. Han trenger maten. Dette er min sjanse, sier Pi til seg selv. Han kaster noen av fiskene mot Richard Parker for å vise at han kan gi mat til tigeren. Når natten faller, er det kaldt og mørkt. Pi sitter på flåten sin og ser på Richard Parker, som ligger stille i båten. Pi føler frykten i brystet sitt, men han vet at han må finne en måte å sove på uten å bli angrepet. Han knyter seg fast til flåten for å hindre seg selv fra å falle i vannet. I løpet av natten hører han Richard Parker brøle. Brølet skjærer gjennom mørket som et lyn. Pi kjenner angsten stige, men han prøver å holde seg rolig. Han er like redd som meg, tenker Pi. Vi er begge fanget her, og vi må finne en måte å overleve sammen på. Neste morgen bestemmer Pi seg for å ta et risikabelt steg. Han klatrer forsiktig ombord i livbåten igjen, bevæpnet med en liten åre og en fisk som han har fanget. Han slår åren mot siden av båten og roper høyt. Dette er mitt territorium, Richard Parker. Jeg er kapteinen her. Richard Parker stirrer på Pi, men han angriper ikke. I stedet trekker han seg litt unna, og Pi kjenner en sterk følelse av å ha lykkes. Det fungerer, sier han til seg selv. Han begynner å forstå. Pi vet at dette bare er begynnelsen. Han har klart å overleve en natt med Richard Parker, men han skjønner at de lange dagene på havet vil kreve mer enn bare mot. Han må være smart, tålmodig og aldri miste fokus. Det er en kamp mellom mennesket og naturen, og han må finne en måte å balansere frykt med kontroll. Pi ser ut over havet og sier til seg selv, jeg skal overleve. Jeg skal leve gjennom dette. Kapittel 5. Kampen for kontroll. Dagene går, og Pi begynner å utvikle en slags rutine på flåten. Han innser at han og Richard Parker har blitt usannsynlige allierte. For å overleve, må de begge få mat og vann. Vi er i denne situasjonen sammen, tenker Pi. Jeg kan ikke vinne mot ham, men kanskje jeg kan lære å leve med ham. Pi bestemmer seg for å bruke alt han har lært fra dyrehagen. Han finner frem noen verktøy fra overlevelsespakken, en fløyte, tau, garn og en kniv. Han bruker fløyten for å signalisere når han kaster fisk til tigeren. Dette hjelper ham med å etablere kontroll. Når jeg blåser i fløyten, må du følge mine regler, sier Pi høyt. Mat er fortsatt en stor utfordring. Pi bruker fiskesettet sitt og begynner å fiske hver morgen. Han lærer seg gradvis å fange fisk. En dag fanger han en stor tunfisk. Han føler en enorm lettelse. Jeg har mat, roper han. Men gleden varer ikke lenge, han må dele fisken med Richard Parker. Pi slår åren mot båten, blåser i fløyten, og kaster fisken til tigeren. Du er fortsatt et rovdyr, sier han. Men jeg kan gi deg mat. Selv om Richard Parker fortsatt er en trussel, begynner Pi å se på tigeren som en følgesvenn. Han snakker med tigeren hver dag, forteller historier og deler sine tanker.
Jeg vet at du ikke forstår meg, sier Pi. Men du alt jeg har her ute. Vi de eneste levende skapningene på denne båten. Det som om Richard Parker lytter. Pi føler en stille forståelse mellom dem, begge fanget, og begge avhengige av hverandre for å overleve. En ettermiddag ser Pi en stor skygge i vannet. Det en hai som sirkler rundt båten. Pi kjenner panikken stige. Hvis den haien angriper båten, vi ferdige, tenker han. Han blåser i fløyten og prøver å skremme haien bort. Richard Parker reiser seg og slår potten mot vannet, og haien svømmer vekk. Pi puster lettet ut. Du reddet oss. Takk, sier han til tigeren. Denne hendelsen styrker Pies tro på at han kan samarbeide med tigeren. Han begynner å dele båten mer med Richard Parker, men han alltid forsiktig. Han lager en liten soveplass til seg selv på flåten og bruker tauet som en barriere mellom ham og tigeren. Dette mitt område, sier Pi. Og det ditt område. Tigeren ser ut til å akseptere dette, og de finner en slags balanse. Pi begynner å føle at de har funnet en slags rytme. Hver dag fisker han, blåser i fløyten, og gir tigeren mat. Han ser etter tegn på land, men dag etter dag det bare hav, så langt øyet kan se. Pi snakker med tigeren som om han var en venn. Richard Parker, vi to små prikker i et stort, stort hav. Kanskje vi kommer til land snart. Kanskje vi aldri gjør det. Men vi har i det minste klart oss så langt. Pi ser ut over det endeløse havet, og selv om han sliten, føler han en liten gnist av håp. Jeg skal fortsette, sier han. Så lenge jeg kan puste, skal jeg fortsette. Kapittel 6 Ensomhetens smerte. Havets overflate ligger speilblank, kun avbrutt av små krusninger fra vinden. Pi sitter på flåten og føler en dyp stillhet inni seg. Han kjenner på den totale ensomheten. Jeg bare en ubetydelig flekk på et uendelig hav, tenker Pi. Hvem vet at jeg eksisterer? Hvem vil noen gang finne meg? Han tenker på familien sin. Minnene om moren, faren og broren Ravi fyller tankene hans. Innerst inne vet han sannheten, de borte. Pi reflekterer over sin tro. Han utforsket hinduismen, kristendommen og islam som barn. Nå virker det som om alle disse troene smelter sammen. Han ber hver dag, ikke bare til én Gud, men til alle gudene han noen gang har trodd på. Hjelp meg å overleve, ber han. Gi meg styrke til å holde ut. Han ser opp mot stjernehimmelen om natten og føler seg nærmere Gud enn noen gang før. Men likevel føler han seg mer alene enn noensinne. En morgen ser Pi noe stort under vannet, det en enorm hval. Hvalen stiger opp til overflaten, og et stort blåsehull skyter vann høyt opp i luften. For en vakker skapning, sier Pi. Det som om havet selv har kommet for å hilse på meg. Hvalen svømmer nærmere, og Pi føler en kort forbindelse med den.
men hvalen forsvinner raskt ned i dypet igjen. Selv hvalen har sitt hjem, tenker Pi. Men hvor er mitt hjem nå? Pi tenker på livet i India. Han ser for seg moren som lager te, faren som leser avisen, og broren Ravi som spiller cricket. Disse minnene føles som en drøm nå. Han finner trøst i å snakke høyt om minnene sine, som om Richard Parker kan forstå ham. Du skulle ha møtt familien min, sier Pi. Moren min ville ha likt deg, selv om hun ville vært redd for deg. Tigeren ser på Pi med sine gule øyne, som om han lytter. Dette gir Pi en følelse av fellesskap, selv om han vet at tigeren ikke kan forstå. Dager blir til uker, og Pi begynner å tvile. Han ser ingen tegn på land, ingen båter i horisonten. Han spør seg selv, hvor lenge kan jeg håpe? Han husker noe faren sa, håpet kan være vår største styrke, men også vår største svakhet. Til tross for tvilen, nekter Pi å gi opp. Jeg har overlevd så langt, sier han til seg selv. Jeg må fortsette, for min egen skyld, for familien min, for livet. En kveld ser Pi på solnedgangen. Fargene blander seg sammen, rødt, oransje, rosa og lilla. Han kjenner en uventet følelse av takknemlighet. Jeg er fortsatt her, sier Pi høyt. Jeg er fortsatt i live. Han ser på Richard Parker og smiler litt. Og du er her med meg. Vi er to overlevende. For første gang føler Pi seg ikke helt alene. Selv om det er en tiger, har han en følgesvenn. Det er noe å holde fast i. Kapittel 7. Den forræderske flytende øya. Pi ligger utmattet på flåten. Solen steker, og han kjenner at kroppen hans er svakere enn noen gang. Han har blitt mager, og leppene er sprukne. Kanskje dette er slutten, tenker Pi. Men akkurat idet han mister håpet, ser han noe i horisonten, en mørk skygge langt borte. Er det land? Roper han. Når han kommer nærmere, ser han at det ikke er en vanlig øy. Det er en flytende grønn matte, dekket av vegetasjon. Det ser ut som et paradis. Vi har funnet land, roper Pi til Richard Parker, som ligger stille i båten. De legger til ved kanten, og Pi hopper ut i vannet. Han kysser bakken og sier, vi er reddet. Vi er endelig reddet. Pi utforsker øya. Han finner små dammer med ferskvann og plukker frukt fra trærne. Dette er et mirakel, tenker han. En gave fra Gud. Richard Parker går i land og begynner å jakte på små dyr. Det ser ut som de har funnet et nytt hjem. Men Pi føler at noe er galt. En kveld finner Pi en tangmatte som beveger seg. Den er dekket av små, lysende krabber. Øya virker levende, men noe føles feil. Når solen går ned, blir atmosfæren på øya annerledes, stille, tung og klam. Pi kjenner en ekkel følelse i magen. Hva er det som skjer her? Spør han seg selv.
Den natten bestemmer Pi seg for å sove på øya I stedet for flåten. Men midt på natten våkner han av sviende smerte. Han ser ned og oppdager at bakken dekket av små, giftige skapninger som biter ham. Pi hopper tilbake til flåten og ror bort. Denne øya ikke hva den ser ut til å være, tenker Pi. Det som om øya prøver å spise meg. Neste morgen går Pi tilbake for å undersøke. Han finner et tre med klissete, giftig saft og et menneskeskjelett under det. Denne øya en felle, sier Pi. Den ser ut som et paradis om dagen, men om natten blir den til et giftig mareritt. Pi forstår at han må velge, bli på øya og risikere en langsom død, eller dra tilbake til havet. Pi fyller båten med ferskvann og frukt. Han forbereder seg på å dra. Han ser på Richard Parker, som ligger rolig på øya. Vi må dra, sier Pi. Denne øya vil drepe oss hvis vi blir her. Med tungt hjerte ror Pi bort fra øya. Han ser tilbake og ser øya forsvinne I horisonten. Det var nesten som et mareritt, tenker Pi. Et vakkert, dødelig mareritt. Pi og Richard Parker vender tilbake til havet, alene igjen, men med en sterkere vilje til å overleve. Kapittel 8 Naturens sinne. Pi har forlatt den flytende øya med ferskvann og frukt, men han vet at dette bare vil vare I noen få dager. Han føler seg sliten, både fysisk og psykisk. Jeg må fokusere, sier Pi til seg selv. Jeg kan ikke gi opp nå. Dagene går, og forsyningene minker. Pi fisker hver dag, men fangsten blir dårligere. Han har bare litt vann igjen, og solen steker nådeløst. Han ser på Richard Parker, som ser utmattet ut. Vi trenger begge mat, tenker Pi. Vi må overleve sammen. Pi ser mørke skyer I horisonten og kjenner vinden ta seg opp. Han forbereder båten for stormen som nærmer seg. Når stormen treffer, den kraftig. Bølgene høye som hus, og båten blir kastet rundt. Pi holder seg fast, mens Richard Parker brøler I desperasjon. Stormen varer hele natten. Når solen står opp, havet igjen stille. Pi ser seg rundt og innser at flåten nesten ødelagt, og han har mistet nesten alt utstyret. Han reiser seg opp og sier, jeg fortsatt her. Jeg har overlevd stormen. Richard Parker ligger utmattet I båten. Pi går nærmere og sier, vi klarte det, Richard Parker. Vi fortsatt I live. Pi føler en ny følelse av forståelse for Richard Parker. Han innser at tigeren har holdt ham skjerpet og gitt ham en grunn til å fortsette å kjempe. Uten deg vil jeg ha gitt opp, sier Pi til tigeren. Du har vært min motstander, men også min redning. Pi setter seg ned og begynner å be, takker Gud for livet, for styrken til å overleve, og for Richard Parker. Noen dager senere ser Pi en liten prikk I horisonten. Han tror det kan være et skip og reiser seg opp, vifter med armene,
og roper så høyt han kan. Men skipet legger ikke merke til den lille livbåten og forsvinner ut av syne. Pi kjenner på fortvilelsen, men han nekter å gi opp. Jeg var så nær, sier han stille. Men de så meg ikke. Pi innser at han ikke kan vente på å bli reddet. Han må fortsette å kjempe. Han samler det lille han har igjen, reparerer flåtten og begynner å fiske igjen. Han ser på Richard Parker, som også ser svak ut. Vi kan ikke gi opp, sier Pi. Vi må fortsette, du og jeg. Vi har kommet så langt. Vi må finne land. Pi føler en ny styrke inni seg, en vilje til å kjempe mot naturens krefter. Han ser ut over havet og sier, jeg skal overleve dette. Jeg lover. Kapittel 9. Et uventet farvel. Pi har overlevd stormen, tørsten, sulten og det uendelige havet. Han har lært å leve i harmoni med Richard Parker. Pi er tynn og utmattet, men viljen hans er sterk. Så lenge jeg puster, vil jeg ikke gi opp, tenker Pi. En dag hører Pi en motorlyd. Han ser mot horisonten og ser et stort skip. Han kan nesten ikke tro det han ser. Er det virkelig? Han vifter med armene, blåser i fløyten og roper, hjelp! Jeg er her! Skipet ser ut til å komme nærmere. Når redningsbåten nærmer seg, ser Pi på Richard Parker. Tigeren ser tynn og svak ut, men øynene er fortsatt fulle av liv. Dette er slutten, sier Pi stille. Vi har overlevd sammen. Richard Parker reiser seg, ser på Pi et øyeblikk, og hopper ut av båten uten et farvel. Pi kjenner en dyp smerte i hjertet. Han sa ikke farvel, tenker Pi. Han bare dro. Det er som å miste en venn. Pi blir løftet opp av mannskapet fra redningsbåten. De pakker ham inn i et teppe, gir ham vann, men Pi kan knapt snakke. Han ser tilbake på livbåten som driver bortover vannet. Det er som å se på et gammelt kapittel som forsvinner. Jeg er i live, hvisker Pi. Jeg er reddet. I Mexico blir Pi tatt til sykehus. Etter noen dager kommer 2 etterforskere for å spørre om hva som skjedde med Simpson. Pi forteller dem historien om skipsforliset og reisen med Richard Parker. Etterforskerne tviler på historien. En tiger? På en livbåt, spør de skeptisk. Pi ser dem inn i øynene og sier, dere kan velge å tro på det eller ikke. Men det er min historie. Når etterforskerne tviler videre, gir Pi dem en annen, mørkere versjon uten dyrene, der menneskene selv blir rovdyr for å overleve. Hvilken historie foretrekker dere, spør Pi. En med dyr eller en uten? Etterforskerne velger å tro på historien med Richard Parker. Pi starter et nytt liv i Canada. Han ser tilbake på reisen som en tid fylt med smerte, men også med vekst, tro og håp. Han har lært noe dypt om livet, om viljen til å leve og naturens vakre sider.
En kveld tenker han på Richard Parker. Han smiler, med tårer i øynene, og sier stille, «Takk, Richard Parker, for at du holdt meg i live.» Kapittel 10, Troens siste kapittel. Pi har overlevd reisen og starter et nytt kapittel i livet sitt i Kanada. Han bor hos en fosterfamilie og prøver å tilpasse seg sitt nye liv. Han føler en merkelig tomhet. Han savner havet, friheten, og til og med Richard Parker. Hvordan kan jeg savne en tiger, tenker Pi. En dag møter Pi to journalister som vil intervjue ham om hans utrolige historie. Pi forteller dem om skipsforliset, livbåten og Richard Parker. Journalistene lytter fascinert, men stiller også spørsmål. Tror du virkelig at du overlevde på en livbåt med en tiger, spør de. Pi smiler svakt. Det er min historie, svarer han. Journalistene ber Pi om en mer realistisk forklaring. Han gir dem en alternativ historie, en uten dyr, hvor kampen for overlevelse er mer brutal og menneskelig. Nå har dere to historier, sier Pi. Hvilken foretrekker dere? Journalistene velger historien med dyrene. Så la oss holde fast ved den, sier Pi. Etter intervjuet sitter Pi alene ved en innsjø og reflekterer over hva som er sant. For ham handler det ikke om hvilken historie som er sann, men om hva historien betyr. Jeg valgte tro, tenker Pi. Jeg valgte å tro på mirakler, på Gud, og på kjærligheten mellom meg og Richard Parker. Det ga meg håp. Han ser sitt eget speilbilde i vannet og ser en voksen mann, men inni seg føler han seg fortsatt som gutten som reiste over havet med en tiger. En kveld tar Pi frem en tegning han har laget av Richard Parker. Det er et bilde av tigeren i livbåten, med intense, gule øyne som ser mot horisonten. Takk, Richard Parker, hvisker Pi, for at du hjalp meg å overleve. Jeg vil aldri glemme deg. Han legger tegningen tilbake i skuffen, men minnet vil alltid være med ham. Historien om Pi Patel ender ikke med redningen. Den fortsetter i hver person som hører den, og som velger hvilken versjon de vil tro på. Livet er en fortelling, sier Pi til seg selv. Du må velge historien som gir deg mening. Han ser opp på stjernene og smiler. Og jeg valgte troen. Gi oss en tommel opp og abonner på kanalen for flere spennende fortellinger. Del gjerne videoen med venner som vil lære norsk gjennom historier. Din støtte hjelper oss med å lage enda mer innhold. Vi sees i neste video.